Satan har stjålet rocken fra folk. Dette ønsker medlemmene i gruppa å stoppe, og i disse dager spiller Northwind inn en ny plate i en låve i Sandefjord. Som er rockinteresserte ser jo hvor trenden går hen. Det blir jo mer og mer spesiell rock, synes jeg. Ikke noe god gammeldags, mener du? Nei, det dreier jo seg mer og mer om svart, liksom. Så vi har lyst til å prøve å komme av med et alternativ til det, da. At det går an å høre på rock uten å bli satanisk, liksom. Det er jo ordentlig at foreldre kan gå og så trygt kjøpe en plate med hard rock til ungene sine uten å måtte være bekymret for at innholdet skal skade de da, eller påvirke i gærne retning. I desember gir Northwind ut plata med god gammel hard rock. Det på tross av at de mangler platekontrakt, og at de ikke har mest med penger. Nei, Stina Grun er vi vel ikke, nei. Så det her er jo egentlig et spleiselag, det. Det er jo masse kamerater og folk som har spyttet i penger her for at vi skal få ut denne skiva. Som synes vel kanskje det er på tide at det kommer ut noe alternativ rock.